Hei, jeg heter Gry Hammer, og velkommen til min podcast. Her vil jeg ta opp tema jeg brenner for, og som jeg mener vil bidra til å øke bevisstheten om et bærekraftig liv for menneske, dyr, natur og moder jord. Kanskje vil flere av gjestene jeg inviterer utfordre oss til å se på livet våre og været vår på nye måter. Det er i alle fall mitt mål. Tusen takk for at du vil lytte til min podcast. Dette her blir en episode der jeg skal svare på flere spørsmål som jeg har fått fra mine lyttere siden jeg startet med podcasten. Jeg har endt opp med en ganske lang liste, og i dag får jeg adressert bare noen av spørsmålene. Det er påsketid, og jeg fant ut at kanskje flere av disse her svarene mine kan passe til å reflektere litt over noen av det. Tid for det, kanskje. Det sikkert mange av dere som ikke har tid, og kanskje jobber skift. Og, ja, sånn det bare. Livet forskjellig for oss alle. Men i alle fall så det dette her jeg har å gi dere i påske fra mitt hold på podcastfronten. Jeg i Indre Troms med svigerfamilien min. Det det vi har gjort i alle år. Vi på fjellet i en hytte uten strøm og uten do, og koser oss med nydelig mat som svigermor har laget, med innlevelse og patos. Mat kjærlighetsspråket til svigermor, så da har vi gode dager til fjells her. Vi går på ski, vi eter, vi quizzer, og vi har også en sånn rebus hvert eneste år. Men tilbake igjen til FAQ. Aller først, før jeg begynner å svare på de spørsmålene, så har jeg lyst å fortelle dere at jeg også litt sånn full av iver inni meg, her jeg sitter, fordi boka mi, Gladere mage, gladere deg, i trykken nå, og kommer ut i bokhandelen 20. april. Og du har muligheten til å forhåndsbestille den nå. Da vil du få gratis frakt. Du vil få signatur ifra meg. Selv om jeg skriver seg i kråke, så det i hvert fall en personlig signatur ifra meg. Og du får den også med en liten rabatt hvis du benytter deg av muligheten til å forhåndsbestille boka før den ute. Og det kan du gjøre via lenken som jeg legger tilknyttet episoder. Der du lytter til podcast, så det alltid en tekst knyttet til episoder. Da vil lenken ligge der. Og ellers så finner du den på heimesiden min, på gryhammer.no. Der finner du boka på fremsiden av heimesiden min, og du kan trykke på kjøp eller bestill der, og da vil det føre deg til den forhåndslenken til Nordli, og da kan du forhåndsbestille boka allerede nå. Og da får du den i posten så fort den på lager, og det da antatt, og mest sannsynlig så blir det da senest 20. april. Og en del av de spørsmålene jeg skal svare på i dag er også relevant i forhold til mye av det jeg tar opp i den boka. Så det vil du også få litt innblikk i etter hvert som jeg nå skal begynne å svare på spørsmål. Hvis jeg skal begynne med det første, så det som hva det beste jeg har gjort og bestemt for meg og min familie? Mannen min ville nok sagt at det beste jeg har gjort for meg og min familie er surdeig. Fordi at han opplevde at når jeg begynte å bake surdeigsbrød for oss, så fikk han en mye bedre mage. Og det veldig enkelt og veldig konkret. Når jeg tenker på hva det jeg mener er det beste jeg har gjort for meg og min familie, så det er nok det at jeg prøver å ta ansvar for mine egne følelser når de oppstår, og ikke kaste dem inn i familiefeltet. Nå det veldig enkelt å si at det det beste jeg har gjort for meg og mine, fordi at jeg ganske så sikker på at selv om jeg prøver å være bevisst på nettopp dette her, å ta ansvar for mine egne følelser, ubehagelige følelser når de oppstår, og ikke kaste dem inn i feltet, så tror jeg nok ikke at det stemmer at jeg aldri gjør det. Men det at jeg er
bevisst på det, gjør at det blir nok mye mindre av det enn det hadde blitt hvis jeg ikke hadde vært bevisst på det. Så jeg tror at det beste jeg har bestemt meg for å gjøre for meg og min familie er å ta ansvar for mine egne følelser, og ta ansvar for mitt eget liv, og ikke tenke at det er mannen min, eller ungene mine, eller noe utenfor meg selv sitt ansvar å sørge for at jeg har det bra, eller er lykkelig, som vi har en slags mål på i vår tid, at vi skal være så veldig lykkelige. Jeg tror ikke at det er meningen med livet, at vi skal gå rundt om å være så himla lykkelige. Jeg tror det er meningen at vi skal leve med innlevelse og patos, og få så mye ut av livet vårt som mulig. Og da er det umulig å ikke også få en erfaring av ubehag og smerte og sorg, for eksempel. Så det er det jeg tror er det beste for meg og mine, det er at når jeg tror og håper at det at jeg har bestemt meg for å leve et bevisst liv, når jeg greier å skru meg på å være bevisst, så håper jeg og tror at det har hatt positive konsekvenser også for mine, min familie, i kraft av at jeg kanskje hadde brukt styggere ord, kanskje jeg hadde vært mer impulsiv i mine reaksjonsmønster, enn det jeg er i dag, fordi jeg velger å prøve å ha et bevisst forhold til hvem jeg er, hva jeg føler, hvorfor føler jeg det, våge å kjenne ut, følge følelsen som oppstår, og prøve å se hvor den leder meg hen. Kanskje den følelsen ikke handler om det som trigger, det som blir trigget der og her og nå. Det handler ikke, handler ikke om det. Som på en måte kanskje leder meg over i å svare også på det andre spørsmålet. Hvordan takler jeg dårlige dager? Det er ikke alltid jeg takler dårlige dager. Men når kroppen svikter, og når følelsene ikke... At jeg bare føler at jeg har en dårlig dag, det har vi jo alle, det tror jeg faktisk. Hvis den er bevisst å kjenne etter. Så handler det... Jeg blir kanskje oppmerksom på at jeg har en dårlig dag ved at jeg kanskje lar meg lett trigge av mannen min. Kanskje han blir ekstra irriterende. Og det jeg gjør da, det er igjen denne her tanken minner meg på at det er faktisk ikke mannen min eller ungene min sitt ansvar for at jeg skal nå få, det, få en bedre dag. Så jeg er ofte litt sånn som katten, at jeg er nødt å trekke meg unna og slikke sårene mine i fred, for å kunne komme tilbake igjen heil og være den jeg ønsker å være for meg og mine. Det kan selvfølgelig oppleves som at jeg unngår det, at jeg merker at det kanskje ikke er så bra stemning en dag, og så trekker jeg meg unna, som kan selvfølgelig også skape mer usikkerhet. Men hvis jeg da er flink og sier at jeg trenger å trekke meg tilbake for å finne ro, for ellers så blir ikke noe koselig mamma å være i lag med, så er det en forklaringsmodell som de kan akseptere. Og så har jeg, kan jeg oppsøke skrivestova mi eller naturen. Det jeg også ofte gjør hvis jeg har en dårlig dag der jeg ikke har vært grei, enten med trasige tanker til meg selv eller om andre, så ber jeg, ber jeg om unnskyldning. Og så ber jeg faktisk. Ber masse. Flere ganger for dag. Spesielt når jeg har dårlige dager. Og hvem du ber til, det er helt opp til deg. Men jeg tror veldig på å be. Og jeg blir også mye mer bevisst på meg selv og tankene mine når jeg ber. For jeg setter ord på hva jeg føler på i bønnen. Jeg setter ord på hva jeg trenger. Og det er ikke alltid en vet hva en trenger. Når du ber, så blir du mer bevisst på hva du trenger. Og så er det en samtale mellom deg og den du ber til, og ikke noe som du slenger ut i feltet, så du får en pause til å stoppe opp og kanskje bli litt mer bevisst på hva du trenger, og hvordan du kan kommunisere det til deg du er glad i, i stedet for å handle på impuls hele tiden. Ubevisst impuls. Henger jo for så vidt sammen. Og så, det som hjelper meg til å takle dårlige dager er å bli mer bevisst på hva jeg kan være takknemlig for. Ofte så kan en grave seg ned i tungsinn, og den tilstanden du har i kroppen din er i stor grad
påvirket av tankene dine om og innstillingen din til det du har rundt deg. Så det å bryte opp disse her vanemønstrene i høyde som man har kjørt seg inn i på det tunge og det negative, noe av det mest effektive til å bryte det er å igjen til det kjedsommelige bruker jeg ordet bevisst, bli bevisst på hva jeg er takknemlig for. Tillate meg å kjenne på følelsene mine, følge følelsene mine, hvor leder de meg? Og når jeg da kanskje er drita sur på mannen min, så skjønner jeg at jeg er sur på han, ikke fordi at han er spesielt irriterende akkurat den dagen. Kanskje han er ganske jamn og lik fra dag til dag. Men kanskje jeg skjønner at jeg er ekstra sur i dag fordi at jeg er sliten. Fordi at jeg kanskje har jobbet dag og natt i mange dager i forkant, og så kommer det til uttrykk i form av irritasjon overfor den som er rett foran meg, og som er den beste å ta og den enkleste å ta, fordi han er der, tilgjengelig. Og det vet vi jo, at de vi har nærmest oss er jo stort sett de vi krangler, og har du en husbond eller en ektefelle, så er de lettest å krangle med oftest. Og jeg liker ikke å krangle med ungene mine, for de fortjener i hvert fall ikke dritten min, men det er litt lettere da å sette i gang og ta mannen min, fordi han kan bære skiten min og stå i den. Og det gjør jo han med meg også. Det er vel ingen andre han legger mer skit på overpå enn meg. Og det er faktisk noe å tenke på. Hvem er det som tåler dritten din best? Det ligger en slags kjærlighet i det også. Og blir du bevisst på det, så blir det også lettere å legge mindre drit på den du skal dele livet ditt med. Fordi du vil jo egentlig ikke det. Selv om det er lett, og selv om det er tilgjengelige for deg, så er ikke det det du nødvendigvis vil gjøre. Jeg føler meg i hvert fall ikke som en bedre person av å ha lessa skiten min over på han. Men det han får det mer enn noen andre. Kanskje Buddha, altså hunden min. Fordi han er så lett tilgjengelig, han også, og evig lojal. Men jeg føler meg aldri bra når jeg har lessa skiten min over på andre. Det føles mye bedre for meg å trekke meg tilbake, gå en tur i skogen, gå inn i meg selv, følge følelsene mine, hvor bærer de meg hen, og komme til en slags aksept av hvor det kommer ifra, og kanskje også til en aksept av hvem jeg er. I dag er jeg sliten, jeg har lov å være sliten. Det er helt ok å være sliten akkurat i dag. Og da forsvinner kanskje både agge og irritasjon, fordi jeg har akseptert at dagen er som den er, og i dag trenger jeg det jeg trenger. Ja. Det var noen tanker rundt det. Og så har jeg fått et spørsmål som jeg kan kanskje sitte her med en lang liste nå. Hvis tanker påvirker helsa vår, hvordan tenker bra tanker? Ja, spørsmålet. Hvis tanker påvirker helsa, hvordan tenker tanker for bra helse? Og da er min påstand at jeg tror faktisk ikke du vil være i stand til å tenke deg frisk, med mindre du vil deg selv. Jeg tror at for veldig mange som blir prosjektet og tvinger seg selv til positive tanker og kreative tanker, og driver og manipulerer ditt eget tankegods til å bli en sånn positiv versjon av deg selv, det er, jeg vet ikke om det er så veldig mange som lykkes med det, med mindre du virkelig vil deg selv. Og der tror jeg faktisk det ligger en nøkkel for veldig mange. For ja, jeg tror på energiarbeid, jeg tror at vi kan manipulere denne her altså fake it till you make it. Det er fullt mulig å sitte og tenke tanker og programmere hjernen din til å at du får plass til nye tanker som vil trenge gamle mønster vekk. Det tror jeg absolutt på. Men jeg tror ikke at kroppen din virkelig tror på deg før hele deg erkjenner at du fortjener å være frisk på like linje med alle andre friske mennesker rundt deg. Jeg tror det ligger fryktelig mye traume og ubearbeidede følelser i bunnen for
mange som sliter med helsa. Og hvis ikke en kommer til en forståelse av at du fortjener å ha det bra, så vil det ligge som en sånn her bakteppe og trenere alle dine forsøk på å følge en diet eller en kur eller en bok eller en ditt eller en datt eller en protokoll. Du må forstå at du er like elskbar som alle andre, at du har like mye rett til å være her på jord som alle andre, at du fortjener å være frisk på like linje med alle andre som er friske. Kroppen din tror ikke på deg før du er med, før du vil livet ditt, før du vil deg selv. Hørtes kanskje negativt ut, men jeg tror at det, vi kan ikke bare drive og børste og børste og børste over og polere og prøve å fjerne noe som er grunnleggende sårt. Bare ved å legge fine ting opp på. Jeg tror jeg faktisk er nødt til å grave det opp og så sette lyset på det for å klare å løsne opp i det og komme seg videre. Og det må du ville. Du må ville deg selv. Da tror jeg at tankene kan påvirke helsa di veldig, veldig bra. Så tror jeg at jeg kan svare på en til i dag. Og det er, hva er mine tanker på ernæring ved moderat og alvorlig alkoholisme? Da må jeg bare si at jeg ikke er noen storslagen ekspert på det, men jeg har skrevet om det temaet i boka mi. Gladere mage, gladere deg, fordi at vi har en kultur som er veldig preget av alkohol som kos, akkurat som sukker er et sånn kosmiddel for oss. Jeg har også vært veldig glad i et glass vin, og tåler det dårlig, dessverre, for jeg synes det er kjempegodt. Så det har ikke, altså hvis det skal være god med magen min og tankene mine og følelsene mine og sjela mine, så må jeg dessverre begrense inntaket av det. Og alkohol kan være svært problematisk for fordøyelsen, og tarmfloraen din blir påvirket av alkohol, selv i små mengder. Det som skjer, det er at bakterier rett og slett dør. Og når du drikker alkohol, så oppstår også lekktarm, og det vil si at resten av delvis ufordøyd mat og uheldige bakterier går over i blodbanen. Og på den måten så frigjæres det sånn inflammasjonsfremmende cytokine, som det heter. Og alle disse her trasige, uheldige substansene kan da komme helt inn i hjernen faktisk, og så forstyrre evnen din til å regulere alkoholinntaket. Så jo mer du drikker, jo mer lekktarm, og jo vanskeligere blir det for deg å regulere inntaket, og det kan gjøre at du gjerne vil drikke mer enn du kanskje i utgangspunktet ikke hadde tenkt. Og det som skjer også er at tarmen sender nervesignal til levra, som er den første plassen der alkohol blir brutt ned. Så sender levra så signal til hjerna gjennom den her såkalt tarm-lever-lever-hjerne. Altså det er en sånn mage-lever-hjerne-akse, kalles det for. Så det som skjer, det er at levra sender signal til hjerna gjennom nerve og kjemiske signal. Og så har du da en slags her akse, akkurat sånn som vi har det enteriske nervesystemet, som er en akse mellom tarmen og hjerna. Så dette her er en egen akse som disse her forskerne nå har kommet frem til. Alkohol skaper inflammasjon flere plasser i hjerna og i resten av kroppen. Og jeg merker dette her veldig godt selv. Fordi at du får gjerne også ytterligere problemer med både tarmen og humøret ditt. Så når jeg for eksempel har drukket for mange glass vin i et hyggelig lag, som selvsagt har skjedd mange ganger i mitt liv, så blir magen min rabiat dagen etterpå. Den kan bli faktisk trasig i form av at jeg får veldig løs mage både 1, 2 og 3 dager etterpå. Og jeg opplever også at med alderen så blir dette her verre. Og det er kanskje også fordi at et annet fenomen med fordøyelsen vår og tarmen vår er at tarmfloraen reduseres naturlig med alderen. Så da er det kanskje viktigere for meg å ete et varierende tilslag av fermentert mat og drikke som ikke er alkoholbasert med alderen, heller det enn å
begynner å drikke mer alkohol med alder, så vil det være ganske smart for meg. Og et annet element med alkohol, det er det her med emosjonell avhengighet. Det trenger ikke nødvendigvis bare være til alkohol, det kan være til et annet menneske, det kan være en sterk tilknytning til jobb, mat, sukker. Og oppstår også gjerne når traume ikke blir behandlet og bearbeidet. Og når du bærer på et uforløst traume, som jeg snakket om tidligere episoder, så står du jo ofte alene om å lage denne her historiefortellingen rundt hendelsene. Og det former de autonome responsene dine. Sånn at kroppen og sinnet ditt blir avhengig av denne her sterke fysiske reaksjonen som oppstår når nevrotransmittere knytter til denne her aktuelle hendelsen skal frigjøres og bli befestet i denne her hjernen sin nervebane. Det er litt sånn komplisert egentlig. Men man kan si at nevrotransmitter er et signalstoff som skilles ut av nerveceller, og så gir de signal videre til andre nerveceller og til muskel- og kjertelceller. Sånn at de negative minnene kan altså utløse en kjedeeffekt som påvirker alle deler av kroppen. Og dette her er beskrevet grundig i boka til hun Nicole Pera, som er en klinisk psykolog, i en bok som heter Mental omstørt, som jeg anbefaler deg å lese. Den er kjempefin. Også veldig kjekt å følge hun på Instagram. Veldig, veldig aktiv, spennende psykolog. Hun skriver videre, og vi snakker videre om dette her med at hjernen lærer å kreve de følelsene som er forbundet med traumereaksjonen i en slags emosjonell avhengighetssirkel. Og jeg tror, hvis du er ærlig med deg selv der ute, at det er mange der ute i alle fall som kan kjenne på at her er det noe sånn, dette her kjenner meg igjen i, og dette her er ikke så bra. Men sirkelen kan brytes ved å øke bevisstheten om egne mønster og lære mestringsstrategier for å endre traumeresponsen. Altså det er mange som for eksempel har erfaring av at de velger feil partner, velger en type, lar seg tiltrekke av en spesiell type person som ikke er bra for deg. Og da kan det være veldig nyttig å gå inn, hva er det for noe her? Hvor kommer dette her ifra? Eller det her med at du har en avhengighet rundt alkohol eller sukker eller et eller annet som ikke føles bra, som ikke gjør at du føler deg friskere eller bedre. Og det høres kanskje rart ut at du nærmest ber om å gjenskape traume, men det er sånn hjernen vår er skrudd sammen, og du gjør ikke det bevisst. Men noen møter denne her mekanismen med å gjøre seg nummen imot den gjentagende smerten ved å tilføre ulike stimuli som sukker og alkohol, eller gjentar dette her mønsteret med å oppsøke den type personer som egentlig ikke løfter deg, men som bryter deg ned. Og kunnskap om hvordan hjernen virker, og bevissthet om dine egne handle- og tankemønster, vil også bidra til å bryte denne negative sirkelen. Det hun kan snakke litt til om, Nicole Lepera, hun har etablert noe som en egen gren innenfor psykologien, som kalles for helhetlig psykologi, eller holistisk psykologi. Fordi hun opplevde i sin kliniske erfaring at begrensningene med de klassiske verktøyene hun brukte som psykolog ga ikke det resultatet hun hadde forventet å få, og at en mer helhetlig tilnærming ga bedre resultat. Og så lanserte hun tre konkrete holistiske metoder, som var nummer én. Det var øvelser som utnyttet kraften i den fysiske kroppen gjennom arbeid med for eksempel pust og fysisk trening. Det var den ene metoden. Den andre metoden innenfor holistisk psykologi var det psykologiske, gjennom at vi forandrer forholdet til tankene våre og til opplevelser fra fortiden. Det med å avdekke og bearbeide traume er viktig i denne her sammenhengen. Også det siste, tredje, det åndelige, ved å opprette kontakt med vårt autentiske selv og med det store fellesskap, eller univers, eller alt, eller Gud, alt etter hva vi kaller denne åndelige dimensjonen for. Og når psykologen mener at disse tre elementene er effektive, fordi kroppen, sinne og sjela er forbundet med hverandre, og elementene
bygger också på vitenskap genom epigenetiken och det faktum att vi har långt större inflytelse över vår mentala, emotionella och fysiska hälsa än det vi kanske tror. Och menar också att helbredelse är en bevisst process vi kan jobba med daglig genom att ändra vane och adfärdsmönster. Och i boken med Gladare mage, Gladare deg, så skriver jag om detta här. Och i ett helt kapitel och så tar jag form med konkreta övningar och tekniker hämtade ifrån bland annat mindfulness och yoga och som kan hjälpa dig med att dämpa stress och inre ro, uro. Och i ett kapitel som heter Vanens makt så lär du mer om också hur hjärnan din virkar och hur du kan jobba med att bryta uheldiga mönster. Så ja, då hoppas jag att jag har fått täckt någon spørsmål, at du føler at du har fått svar på de spørsmålene du har stilt, så får jeg lage noen flere episoder med alle disse spørsmålene som dukker opp. Det veldig kjekt med engasjementet ifra dere, at dere vil at jeg skal ta opp tema som viktig for dere, og som også har vært viktig for meg, og det kjekt å kunne dele mine erfaringer, og jeg håper at de til nytte for flere enn bare meg. Og tusen takk til deg som lyttet til denne episoden. Jeg håper du fant den interessant og nyttig. Og gjorde du det, så blir jeg veldig glad om du støtter podcasten ved å følge den på Spotify og på Apple Podcast-appen eller andre plasser der du liker å lytte til podcast, sånn at du blir oppdatert på den nyeste episoden fra meg til hver tid. Der kan du også legge igjen noen stjerne sånn at den blir synligere på listene. Og så blir jeg strålende glad om du deler episoder som du liker med andre, som du tror kan ha glede og nytte av tema som er løftet frem. Jeg håper du får en strålende veke, og så gleder jeg meg til vi høres igjen i neste veke. Igjen, tusen, tusen takk for at du vil lytte til podcasten min, og alt det andre jeg styrer med, sånn som nå hver 10 år gamle bloggen min, ulike nettkurs, gratis meditasjoner som du kan laste ned, og nettbutikken min finner du på hjemmesiden min, gryhammer.no.